Nå skal jeg lære dere å lage ekte burritos. Og til denne fantastisk gode Tex-Mex-klassikeren så trenger du strimla svinekjøtt, paprika, løk, bønner og tortillas. Først så starter vi med å strimle paprika. Her kan du også bruke grønn paprika eller gul paprika. Så strimler vi opp løk. Til slutt så finhakker jeg hvitløk. Da har jeg en jerngryte her som er god og varm. Tilsetter litt grann olivenolje. Du kan gjerne bruke rapsolje eller solsikkeolje eller maisolje om du ønsker. Viktig her at det er god temperatur i gryta. Det er for at kjøttet skal bli ordentlig brunet når det har det i, og ikke begynner å koke når det får ikke den fine fargen. Så har jeg i løk og hvitløk, sammen med paprika. Slik, nå har du fått en fin farge. Nå skal jeg tilsette vatten. Og det er viktig her at det dekker akkurat kjøttet. Dette her skal få lov til å småkoke under lokk i ca. 45 minutter minimum. Jeg får til at det får lov til å koke kanskje en time, halvannen, da blir kjøttet enda mørere og saftigere. Mens kjøttet får lov til å stå og småkoke, så skal vi lage bønnepuré. Her er vanlig kidneybønne, eller du kan bruke chilibønne. Vi har litt olje i kjelen. På med litt bønne. Her kan du også ha oppi litt finhakka løk. Hvitløk, for eksempel, kan gå oppi. Eller finhakka tomat. Men jeg ønsker en litt mer sånn funky, litt sånn spicy bønnepuré. Så du tar i tillegg til løken og hvitløken. Så ønsker jeg å bruke en sånn chunky salsa. Det gir en ekstra god pikant smak. Da har bønnene fått kokt sammen med salsaen i ca. 2-3 minutter. Nå skal jeg kjøre den til puré med stavmikser. Og har ikke du stavmikser, så kan du bruke foodprosessor eller blender. Til slutt så vil jeg smake til med litt salt. Nå skal jeg sjekke om kjøttet er klart. Tar jeg to gaffler. Nå skal kjøttet løsne fint ifra hverandre, og det gjør det. Så nå er kjøttet klart. Nå skal jeg lage tortillas. Det som er viktig, eller det som jeg synes er best, det er å varme tortillaen i en tørr panne, eller kanskje en panne med bittelitt olje først, for å få en enda bedre smak. Da er tortillaen blitt varm og god. Kjøttfyllet er klart. Tar jeg litt salsa fresca på. Litt guacamole. Creme fraiche med er veldig godt, faktisk. Da kommer vi til bønnepuréen. Den har vi litt sånn ut mot kanten, for den skal lime det hele sammen. Ta litt ekstra på, for det er bare godt. Bretter vi kantene litt inn mot midten her. Så ruller vi den rundt. Pass på å stramme litt, så den ikke blir for løs. Del den i to. En skarp kniv, viktig. Hombre, que bueno! Rema 1000. Det er sluttsummen på kassalappen som teller.